Ofte så ser vi mennesker som det virker umulig å konkurrere mot. De er smarte, de er flinke, de sier de rette tingene til rett tid, og de er rett og slett bortimot perfekte. Men er det alltid sånn? I et forsøk på å balansere inntrykk av disse perfekte menneskene skal vi derfor invitere noen av dem hit til oss for å gi oss en liten smugkikk bak fasaden. Det er tid for spalten. Ingen er perfekt. Jeg trodde folk skulle klappe, ja. Han er smart, sofistikert, kjekk, belest og vittig, men hva gjemmer han bak fasaden? I dag er han her for å dele noen graverende innrømmelser med oss. Velkommen, Hans Olav Brenner. Det er tøft at du står frem. Du har med deg noen bekjennelser til oss i dag. Ja, visst. Altså, jeg skal for det første innrømme at jeg ikke forsto særlig mye første gang jeg leste Tolstojs bøker. Og jeg tror jeg måtte lese dem en 12 gangers tid før jeg liksom virkelig lærte klassisk russisk. Ja, jeg forstår det. Jeg sitter tungt der. Har du noe mer på hjertet, eller? Ja, altså, jeg bruker folkelige forkortelser, sånn som alle andre. Jeg sier for eksempel TV. Fortar jeg Vesås. Ja, vi rekker et siste hjertesukk fra deg, Brenner, hvis du har lyst. Ok, ja. Altså, noen ganger så hender det at jeg bruker ketchup. Og det er rart med det, altså, når du har vært nede og tråkket det hos en økologisk bonde nede i Bologna, så er det jo greit å bruke opp flaska, da, tenker jeg. Tusen takk til deg, Hans Olav, for at du våger å gi folk en ansikt.